ledet arbeidet med pensjonsforliket i Stortinget, nå finanspolitisk talsperson fra og med denne uka, men skal fortsatt få lov til å snakke litt om pensjon fremover. Og så har jeg med meg Peggy Hessen Følsvik, som er LO-leder. Så vi er veldig glad for å kunne ha et medlemsmøte om pensjon. Nå begynner det å bli noen uker siden forliket kom på plass og vedtaket ble fattet i Stortinget. Men det er et viktig tema, det er et stort tema, og vi vet at det er mange som fortsatt har litt spørsmål om detaljene. Jeg tenkte at vi i løpet av den neste timen skal komme litt innom hvordan pensjonssystemet fungerer, hvilke endringer som har kommet på plass gjennom dette forliket. Og så skal vi også snakke litt om selvfølgelig hvordan dette påvirker LOs medlemmer, fordi pensjon handler jo om fremtiden til de som er i jobb i dag. Vi er jo veldig glad for at vi fikk på plass et forlik bestående av 7 partier, fordi det skaper en trygghet og forutsigbarhet for pensjonene. Poenget med det forliket som vi har inngått nå er jo å bedre ivareta de som ikke klarer å stå like lenge i jobb som andre, enten fordi at de blir uføre eller fordi de har hatt slitsomme jobber som ikke gjør at de nødvendigvis blir uføre, men som likevel gjør at ikke de klarer å stå i jobb helt fram til den nye normerte pensjonsalderen. Noe av det som er viktig i dette forliket, noen av de hovedgrepene som vi ble enige om, det er at vi skal skjerme uføre mot levealdersjusteringen, slik at de ikke får dårligere pensjonsutvikling enn de arbeidsføre. Det andre er at vi skal styrke minstenivåene for pensjon, slik at de også følger utviklingen som resten av samfunnet har. Det siste punktet som jeg vil trekke fram sånn innledningsvis er at vi skal øke aldersgrensene i pensjonssystemet. Det betyr også at vi øker grensene for hvor lenge man kan motta sosiale ytelser som dagpenger, arbeidsavklaringspenger, sykepenger og så videre. Og så er det jo noe som vi sikkert skal komme godt inn på, og det er at vi også innfører en sliterordning i folketrygden. Alle disse tingene her er jo saker som fagbevegelsen har vært veldig opptatt av, og derfor så har vi, som jeg innledde med oss LO-lederen Peggy. Så velkommen til deg, Peggy. Tenkte jeg skulle starte med da å gi ordet til deg og la deg fortelle hva som har vært viktig inn i denne debatten knyttet til pensjon for LO, og ikke minst hva dere tenker om resultatet som er oppnådd. Takk for det, Tuva. I LO så er vi godt fornøyde med at dere faktisk klarte å få til et så bredt pensjonsforlik på Stortinget. Det er viktig for å sikre folk sine pensjoner i fremtiden. Og det kanskje første jeg vil si er at denne debatten om pensjon, det er en debatt om hele bildet. Ikke bare folketrygda eller levealdersjustering. Vi har 3 viktige stolper i pensjonssystemet vårt i dag, og for oss så er samvirket mellom disse viktig å ha med seg når man skal diskutere pensjon. Og så ligger så klart folketrygda i bunnen, som jo dette forliket har dreid seg om. Men i tillegg så kommer altså både tjenestepensjonene og ikke minst AFP. Og vi kan altså ikke diskutere pensjon uten å ha med oss alle disse 3 elementene. Det er totaliteten her som er helt avgjørende. Og det er jo nettopp derfor at vi i LO i sin tid kjempet for at alle skulle ha en tjenestepensjon, det som i dag heter OTP. Og det er derfor vi også jobber for at de laveste tjenestepensjonene skal bli bedre. Og det var derfor vi også fikk gjennomslag for pensjon fra første krone, som dagens regjering jo har innført. Og det er derfor også at vi ønsker å gjøre dagens AFP bedre. Og det er også derfor at vi jobber for at folketrygda skal bli mer rettferdig, og derfor så var jo også dette slitertillegget så viktig for oss, Tuva. Så for LO så er det helt sentralt at disse 3 elementene sammen skal sikre det økonomiske grunnlaget for en trygg og en verdig alderdom for alle. Og nettopp derfor så er det så viktig for oss i LO, som jeg innleder med, nettopp det at vi har fått til et så bredt forlik. For det gir oss et
stabilt og godt grunnlag å jobbe videre på. Forutsigbarhet og langsiktighet er helt sentralt når du skal snakke om pensjonssystemet våre, og da kan vi ikke ha pensjoner som er avhengige av det ene eller det andre stortingsflertallet. Og så litt om hvorfor og hvordan vi har jobbet med dette forliket, Tuva. Det er jo sånn at når vi lever lenger, og det gjør vi, og det er jo i utgangspunktet en bra ting for oss alle sammen, da må også de av oss som kan jobbe lenger gjøre det. Hvis ikke folk jobber lenger i fremtiden, så vil en stadig større del av livet vårt være som pensjonist. Og over tid så er det klart at det vil bli veldig kostbart for samfunnet vårt, og da frykter vi at vi også vil få et press mot å kutte i folketrygda. Og det igjen vil kunne gå utover de som har minst fra før. I tillegg så tenker jeg at med dagens demografiske utvikling så får vi faktisk, risikerer vi å få mangel på arbeidskraft fremover. Så senere avgang for flere og kombinasjon av arbeid og pensjon, det vil rett og slett styrke velferdsstaten sin bærekraft fremover. Men så er det sånn, og dette er et viktig men for LO, så vil det også være en del som ikke kan stå lenger i arbeidslivet, enten fordi de er slitne, eller fordi de for eksempel mister jobben sin i sen alder og ikke klarer å finne seg en ny jobb. Og de må også i fremtiden få muligheten til å gå av tidligere med et anstendig og et akseptabelt pensjonsnivå. Og derfor så var det så viktig for LO også, og kanskje det aller viktigste kravet vårt, å få på plass en sliterordning i folketrygda. Og der har vi altså dere fått fullt gjennomslag. Og denne ordningen, den sikrer at de som må gå av tidlig, får en bedre pensjon. Så skal den etableres etter modellen av LO sin egen sliterordning, som er en tariffavtalt ordning. Og den skal gi 30 000 kroner ekstra i året hvis du går av ved 62 år. Og så trappes dette beløpet gradvis ned for de som jobber noe lenger. Så er det jo sånn at de aller fleste jobber jo lenger inntil de blir 62 år, og for de aller, aller fleste så vil det lønne seg å fortsette i jobb. Men for de som må gå av tidlig, så vil denne ordningen være viktig. Så har jo også partiet blitt enige om at aldersgrensene økes etter hvert som befolkningen lever lenger. Og det innebærer at de laveste aldersgrensene vil øke med ett år på 10 år, altså fra 62 til 63 år fra 1963-kullet og frem til 1973-kullet. Og det er jo særlig det at den nedre aldersgrensen øker, som har vært omdiskutert i fagbevegelsen. Og dette er jo ikke noe som LO i utgangspunktet ønsker seg. Og vi ga klart beskjed om at vi vil ikke akseptere en økning av aldersgrensene uten at vi har en slik sliterordning på plass. Men samtidig så ser vi jo også at pensjonsnivået, hvis du går av med 62 år, etter hvert blir svært lave, og da hjelper det ikke med en lav avgangsalder hvis det er bare de velstående, de som tjener mest av oss, som har glede av akkurat det. Og så har det vært viktig for LO at vi skal ha en grundig evaluering av alle deler av pensjonssystemet vårt innen 10 år. Altså ikke bare folketrygda, men alle deler av pensjonssystemet vårt. Så selv om vi har akseptert økt avgangsalder de neste 10 årene, så er det ikke slik at LO har godtatt at aldersgrensene skal heves automatisk til evig tid. Vi er nødt til å stoppe opp og evaluere hvordan dette virker. Og en videre økning av pensjonsalderen etter 1973-kullet vil avhenge av den utviklingen som vi ser på disse neste 10 årene. Men så er jo også denne pensjonsreformen avhengig av at vanlige folk faktisk kan stå lenger i jobb. Og for at folk skal kunne stå lenger i arbeid, så er det behov for et mer inkluderende arbeidsliv. Og det kommer til å kreve en langt større innsats, både fra myndighetene, men også fra partene i arbeidslivet, for at folk skal kunne stå lenger i arbeid.
Og så må det også legges til rette for et forlenget arbeidsliv, at seniorene sin kompetanse kan anerkjennes og brukes på en god måte, med gode muligheter for utvikling, og at det også blir lettere for seniorene å få jobb fremover. Så må vi forebygge for å unngå tidlig avgang eller utstøting fra arbeidslivet. Dette har jo vi i LO i fagbevegelsen vært opptatt av lenge. HMS, tilrettelegging for å lette belastende oppgaver, og også kompetanseheving, noe som vi snakket om på inn- og utpust om dagen, det er jo viktig gjennom hele yrkeslivet. Og så har vi også vært opptatt av at det stilles større krav til arbeidsgiverne, samtidig som de også må få sterkere insentiver for å legge til rette for lengre yrkesaktivitet. Så er jo en annen viktig del av dette forliket at uføre sin alderspensjon nå blir bedre. Uføre sine pensjoner blir nå styrket etter at Høyre-regjeringen kutter kraftig i det gjennom de to siste stortingsperiodene. Dette forliket sikrer at uføre sine alderspensjoner blir delvis skjermet mot effekten av levealdersjustering. Det var også viktig for oss. Vi mener at uføre burde ha blitt skjermet fullt ut, siden de ikke har mulighet til å jobbe videre for å kompensere for pensjonskutta. Og her har ikke vi fått fullt gjennomslag, Tuva, men uføre kommer altså betydelig bedre ut enn med dagens ordning. Og samtidig så har jo også forlikspartiet blitt enige om en overgangsordning for uføre som er født mellom 1954 og frem til 1962. Så for eksempel så vil en person som er født i 1954 få over 8000 kroner mer i årlig alderspensjon enn i dag. Da snakker vi om de som er uføre. Så LO har også presset på for å få dette på plass. Det er svært viktig for uføre i disse årskullene at den forbedringen faktisk kom på plass i dette forliket mellom de sju partiene. Så dette pensjonsforliket, det handler altså om å styrke pensjonsendringene som kom gjennom pensjonsreformen fra 2011. Og den viser at det faktisk er mulig å justere kursen når vi ser at det er noe som ikke virker godt nok. Så i årene fremover til neste gjennomgang av folketrygden, så kommer LO til å fortsette å jobbe for å forbedre resten av pensjonssystemet. Det er behov for å styrke AFP, og vi vet også at det er store forskjeller mellom de tjenestepensjonene som folk har gjennom jobben sin. Det er alt for mange i dag som ligger på minstekravet i lova, og det er rett og slett ikke godt nok for å få en god pensjon i fremtiden. Og så skal vi ikke minst kjempe for et arbeidsliv som ikke sliter ut folk. Og så er vi klare for å svare på spørsmål og kommentarer som måtte komme i chatten her, Tuva. Dette blir veldig spennende. Det blir veldig bra, og så var det veldig ålreit, Peggy, å høre om, for jeg har jo snakket veldig mye om pensjonsforliket, og så var det veldig ålreit å høre det fra LO sitt perspektiv. Og jeg tenker at det er veldig viktig at våre medlemmer vet at det som er viktig for LO, det som er viktig for fagbevegelsen, det er viktig for Arbeiderpartiet, inn i en sånn type jobbing som dette her. Og det viser jo også hvorfor det faglig-politiske samarbeidet er så viktig, fordi det som kommer, altså det som faktisk syns i pensjonsforliket, det er resultater av samtaler vi har hatt, innspill som dere har kommet med, og det tenker jeg bør være en trygghet da, for folk som er opptatt av at vi skal ha en god dialog. Men da har det begynt å komme noen spørsmål her. Det første er om det tas hensyn til dem som allerede har 45 år i arbeidslivet ved fylte 62 år. Og så skal jeg prøve meg på å liksom tolke det spørsmålet litt, og da er spørsmålet om eller spørsmålet kan være om aldersgrensen, den nederste aldersgrensen, også vil øke for dem som har lange yrkeskarrierer. Ja, det vil de jo gjøre. Aldersgrensen vil øke med cirka en måned per årskull, også for de som har lange yrkeskarrierer. Men det som er veldig bra da, med de som har jobbet i 45 år, og da må jobbe kanskje i 45 år og en måned for å oppnå den laveste pensjonsalderen, den pensjonsreformen som vi fikk i 2011 tar jo hensyn til det i form av at alle årene teller med tanke på pensjonsopptjening. Så det er kanskje det viktigste å svare ut på det spørsmålet. Men ja, pensjonsalderen, den laveste, vil også øke for de
som har lange yrkeskarrierer og starter tidlig. Og det tenker jeg, Tuva, er også svaret på det neste spørsmålet vi får her. Hva betyr egentlig pensjonsforlike for vanlige arbeidsfolk? Spør Håvard, vil de få mer? Og det synes jeg jo egentlig du svarte godt på nå. Ja, og så er det jo sånn at det som også kanskje er greit å få fram for vanlige arbeidsfolk er jo at pensjonsforliket fra 2011 har jo allerede i seg det vi kaller levealdersjustering. Så for å få samme nivå på pensjonen som tidligere, så må man jobbe litt lenger. Mm. Der har jo ikke disse aldersgrensene på sykepenger, arbeidsavklaringspenger, dagpenger, de rettighetene har jo ikke hengt med. Mm. Så det er jo også en sikkerhet da, for vanlige arbeidsfolk som beholder retten til disse sosiale ytelsene i folketrygden lenger. Men de som får aller mest i kroner og øre, med tanke på dette forliket som vi har snakket om på over 30 milliarder kroner, er jo da uføre, minstepensjonister, og så sliterordninga i folketrygden. Det er jo de som er vinnerne her, men de folka er jo også vanlige arbeidsfolk. Det er vanlige arbeidsfolk som kan bli uføre, og det er vanlige arbeidsfolk som kan ha behov for en sliterordning. Ja, og det er jo også da svar på det første spørsmålet her. Har du jobbet 45 år i arbeidslivet, og du fyller 62 år, og du ikke er ufør, men du ønsker å gå av når du er 62, så vil du jo også kvalifisere for dine sliterordninger, men da betyr det at du ikke kan jobbe ved siden av, eller i hvert fall i veldig liten grad da. Ja. Skal vi se, uten levealdersjustering vil vi mangle folk i en rekke bransjer, i tillegg til at pensjonen vil bli så lav at man ikke har råd til å gå av med pensjon. Likevel så er det enkelte grupperinger internt i fagbevegelsen som mobiliserer mot dette. Hvordan tenker vi at dette vil spille ut videre fram mot LO-kongressen neste år? Det er jo liksom, det trekkes opp her, altså vi vil jo ikke at Norge skal ende opp som for eksempel Hellas eller andre land der pensjonssystemet har kollapset. De endringene som vi gjorde både i 2011 og som vi gjør nå, handler jo både om å trygge finansene på lang sikt, men også egentlig å sikre at alle får pensjoner som er til å leve av. Vi må bare jobbe litt lenger for å få de pensjonene. Ja. Og så tenker jeg at det er stort engasjement når det gjelder alle sider av pensjonsspørsmålet i LO. Det tror jeg alle er klar over. Det er jo også bra. Det er fint at folk engasjerer seg. Det er fint at folk får utløp for meningene sine. Og hva som så kommer til å skje på kongressen, det skal jo ikke jeg, forskuttere nå. Men det er klart at det som har vært litt utfordringen vår i denne debatten, det er jo at det har ikke vært så enkelt å se hele dette store bildet som jeg snakket om da. Og jeg tror nok at mange av de som har engasjert seg veldig sterkt og vært imot dette, er det samme som i utgangspunktet mener at levealdersjusteringen er feil, at pensjonsreformen i 2011 var feil, men det er altså ikke den omkampen vi tar nå. Dette var en justering i forhold til dagens folketrygd for å rette opp en del av de skjevhetene som vi har sett. Og så er jeg helt trygg på at pensjon kommer til å bli et viktig spørsmål både på LO-kongressen og også, tror jeg, i mange år fremover, Tuva. For debatten om pensjon, den har vi jo hatt helt siden før 1967 når folketrygda i sin tid ble innført. Og dette kommer vi til å også fortsette å diskutere fremover i alle år, tror jeg. Og jeg tenker også at, og det synes jeg har vært litt sånn stort da, i dette arbeidet med pensjon, for det er jo ikke så mange saker som angår absolutt alle som bor i Norge. Så det er jo noe som påvirker økonomien til folk, altså alle som bor her, og det er jo ikke så rart at det utløser engasjement, og det tenker jeg det skal vi også ha veldig stor respekt for. Og en del av de bekymringene som motstandere har kommet med er jo noe av det som vi er nødt til å svare godt på i den videre prosessen. Og da hadde jeg bare lyst til å spole litt tilbake til det med, før vi hopper på, her er det noen spørsmål der, det med sliterordninga. Fordi det er jo to ting her. Det ene er å sikre en økonomisk kompensasjon til de som må gå av tidlig.
Og da vil det jo si at man vil jo få det på toppen, ikke sant? Mm. I folketrygden, hvis man må gå av når man da 62 år og en måned, to måneder, tre måneder, avhengig av hvor liksom langt fram i tid vi snakker. Men det andre handler jo om endringer i arbeidslivet. Mm. Og et av slagordene til liksom i grupperingene som snakket mot pensjonsreformen var jo at det arbeidslivet som må endres. Mm. Og det jo helt sant. Ja. Arbeidslivet må jo også endres ja. For at sliterordningen, de to elementene da skal funke. Ja. Har du noen tanker om, altså hva ligger i det? Hva det som må endres i arbeidslivet? Det jo de samme utfordringene for så vidt som vi har jobbet med lenge. Vi fikk jo IA-avtalen i sin tid, som den gangen handlet om sykefravær. Men ikke minst det her med å forebygge utstøting fra arbeidslivet. Og så kan man jo spørre seg selv hvor langt er vi kommet, hvilke resultat har vi oppnådd i så måte. Og det vil jo også alltid være avhengig av den utviklingen som du står i hele tiden. Men det som helt klart nå, og som vi også glad for at det kommet inn tekst på i dette forliket, da, jo at man nettopp skal forsterke innsatsen i forhold til både inkludering, men også i forhold til arbeidslivet, sånn at folk kan stå lenger i jobb. Og det kommer jo vi til å ta med oss inn nå, blant annet når vi i år skal forhandle en ny IA-avtale. Mm. Og så har vi våre tanker om hva som må styrkes i så måte, men der ligger jo også ganske sterke føringer nå i dette forliket. Mm. Og så vet vi jo at vi har blitt veldig gode på HMS og forebygging i mange deler av arbeidslivet. Bare se alle de forbedringene vi har fått til i industrien, for eksempel. Og så har vi fortsatt mye å gå på i andre sektorer. Offentlig sektor, typisk kvinneyrker, Tuva, vet vi at det fortsatt mange tunge løft, og man har ikke vært like god på det med tilrettelegging. Det begynner å bli bedre med tekniske hjelpemidler og så videre. Men vi har fortsatt store deler av arbeidslivet vårt der vi kan bli veldig mye bedre på disse områdene. Og det tenker jeg vi må jobbe sammen om. Både oss som arbeidstakerorganisasjoner, arbeidsgiverne må forplikte seg enda sterkere, og så må også politikerne være med oss på å love og regler og få til reguleringer rundt dette. Ja, for en del av dette handler jo om det som skjer i pensjonssystemet, og så det jo andre ting som handler om det som skjer i arbeidslivet, og det pågår jo altså mye parallelt arbeid her som egentlig skal virke sammen de neste årene, og 8. mars i år så satte vi jo ned et eget utvalg med tanke på det du tar opp her, Peggy, med kvinner og arbeidshelse, fordi kvinner har høyere sykefravær, og kvinner blir i større grad uføre. Og det klart at hvis vi da skal få dette her til å funke, så trenger vi å sørge for at arbeidslivet også blir bedre for dem. Så det her det mange prosesser som vi skal se i sammenheng. Og så synes jeg vi skal koste på oss også, Tuva, å si det at alt denne regjeringen har gjort i forhold til arbeidslivet når det gjelder innstramning av utleie, innstramning av innleiebestemmelser, seriøsitet i arbeidslivet, styrka faste ansettelser, altså alt dette jo også med på å skape et bedre arbeidsliv, som igjen gjør det lettere for folk å stå i det arbeidslivet som vi har. Så alt som kan hjelpe i så måte bidrar også. Da det et spørsmål her, og så det flere om AFP, som jeg tenker at vi kanskje skal slå sammen litt. Men det første spørsmålet her er det noen endringer, for de som har vært uføre, men gått over til alderspensjon, får de også nytt godt av de nye satsene? Og da det sånn at for de som født fra 1954, så vil jo de da få mer i alderspensjon som følge av den overgangsordningen som vi vedtok nå, fordi at det jo det skjermingstillegget som Høyre-regjeringen avviklet, som vi nå har fått på plass igjen, og for de som da fullt ut omfattet av nytt pensjonssystem, så vil det jo være et skjermingstillegg for dem, og så det jo, så det liksom, det tre forskjellige grupper her, så det jo litt komplisert i det at vi faktisk i en periode nå hvor vi skal ha det gamle pensjonssystemet, og så skal vi ha en overgang til det nye pensjonssystemet, og så det da de som fullt ut omfattet av det.
men alle som født etter 1954 får jo bedre pensjon på grunn av det forliket som vi gjorde her. Mm. Og før det, det liksom det gamle systemet, så var det allerede en skjerming, så svaret, det var egentlig en lang måte å si ja på, tror jeg. Og så det noen spørsmål på AFP, og da blir det jo egentlig å spille litt ballen over til dere da, Peggy, men... Ja. Skal vi prøve å svare Sten også først som spør om det noen endringer eller forbedringer for deg med privat AFP som blir uføre? Altså du kan ikke ha både AFP og ufør, der må du jo, man velger jo ikke å bli ufør, men Nei. Uføre får ikke AFP. Mm. Så det ble litt vanskelig å svare på Sten også, men de som ikke klarer å stå i jobb etter fylte 62 år, og som velger å gå av med pensjon, vil jo få dine sliterordninger. Mm. Dagens sliterordning gjelder bare de som har AFP, den som LO sin sliterordning, mens dine, som vi vet at nå da, vil gjelde alle uansett. Ja, men vil jo så, være i folketrygden. Ikke sant? Ja. Og så spør Bjørn Jarle om det muligheten for en mer rettferdig AFP nå bort, det at Fellesforbundet dro i bremsen, eller det fortsatt håp om at sliterne som HK Arbeidsmannsforbundet organiserer seg, kan få sin del andel av AFP-en, selv om de må gi seg arbeidslivet før 62 års alder. Diskusjonen om AFP, den skal vi nok ta videre i LO-familien. Det er klart at det at Fellesforbundet gjorde de vedtakene de gjorde på landsmøtet sitt, gjorde jo at vi ikke kanskje fikk den framdriften i det spørsmålet som jeg skulle ha ønsket meg, men jeg ganske trygg på at den debatten kommer vi til å ta videre i LO-familien, og alle vil jo ha en forbedret AFP i forhold til den som vi har i privat sektor i dag, så det tror jeg du kan være helt trygg på, at det kommer vi til å jobbe med videre. Mm. Og så det da slitertillegget tidligst fra 62 om 10 år tidligst fra 63. Ja, det blir riktig. Ja. Mm. Den var fra anonym. Ja. Og så det Mai Jorunn som spør om hva med øvre aldersgrense i staten på 70 år? AML sier 72 år. Vil dette bli endret som følge av forliket? Mm. Flere NRK-ansatte den siste tiden jo eksempel på at både arbeidsevne og vilje fremdeles på topp. Mm. Og ja, det en del av forliket. At vi øker den aldersgrensen også til 72 år. Og her har det jo også vært litt sånn blandet følelser fra fagbevegelsen knyttet til det. Dette var jo noe som ble foreslått, eller som ble drøftet i sysselsettingsutvalget vel, og der var fagbevegelsen skeptiske. Min opplevelse her, Peggy, og så får du korrigere meg, men det at dette kanskje har modna litt. Mm. Jeg opplever at det har vært veldig lite kritikk knyttet til dette punktet etter at det ble en del av forliket. Faktisk så jeg har fått en del e-poster fra folk som lurer på hvor fort trer de i kraft? Jeg blir 70 i år eller neste år. Mm. Og det er jo noen av disse NRK-ansatte som jo er eksempler på det. Men hvordan tror du det liksom har landet litt nå som det har fått lagt seg litt? For her har jo dere vært litt skeptiske. Ja, og så det jo mange deler av pensjonssystemet vårt som fortsatt ligger der som vi ikke har løst. For eksempel særaldersgrensene. Mm. Disse tingene henger jo litt sammen. Og så skal vi huske på at for veldig, veldig mange så det å kunne jobbe til de 72 år en nesten utenkelig situasjon også i dag. Så her tror jeg vi også skal ha respekt for at det snakk om, du nevner NRK-ansatte her, vi skal ikke ta bare deg som eksempel. Men det er jo velkjent at det stor forskjell på de som har tunge fysiske yrker og andre som kanskje har mindre fysiske belastninger gjennom et langt arbeidsliv, som gjør at ditt et spørsmål som vil være veldig ulikt fra hvilken side du ser det. Mm, mm. Ja. Men her har vi jo ikke... Det som jeg tenker også litt viktig å få fram her, at denne aldersgrensa sier jo ikke noe om når du får lov til å gå av med pensjon, eller hvor mye du får i pensjon. Mm. Det betyr egentlig at muligheten til å fortsette å jobbe blir lenger. Ja. For noen liksom blander disse tingene litt. Og bare, det ikke sånn at pensjonsalderen så høy. Mm. Den normerte pensjonsalderen nå 67 år og skal øke gradvis. Dette er noe annet. Helt riktig, Tuva. Og vi har jo vært opptatt av i LO, det har jo vært en sånn... Et prinsipp for oss hele veien. Vi har gått ut fra 67 år, og at ved avgang av
når du er 67 år, så skal, er vårt mål at du skal ha en pensjon på to tredjedeler av inntekten din, av lønnen din. Og det ligger der jo fortsatt. Vi har jo aldri sagt at du skal ha det når du er 62 eller 63, sånn at vi må også huske på at det er den normerte pensjonsalderen vi snakker om her. Og så er det da, hva med AFP? Nå er det vedtatt at de som kommer fra det private får med seg ansienniteten når de bytter jobb til det offentlige. Hvordan er det når det gjelder bytte av jobb fra det offentlige til det private? Og det er jo, det var jo flere pensjonssaker som vi behandlet parallelt, og så er det jo selve pensjonsforliket som har fått mest oppmerksomhet. AFP i offentlig sektor vil jo nå være en AFP-ordning som er etter modell av privat AFP. Så da vil det jo være sånn at dette er et livsvarig tillegg, og at man på en måte har samme modell. Og så har vi det som vi kaller medregning, da, som er det som man sier her, at man får med seg ansienniteten når man bytter jobb til det offentlige. Og det som ligger inne nå i det vi har vedtatt i Stortinget, er at det for tre årskull også vil gjelde begge veier. Men dette henger jo også litt sammen med det, den jobben som skal skje knyttet til reformert AFP, som er uavklart. Så derfor så har jo staten sagt at nå tar staten regninga for at dette skal funke begge veier for tre årskull, som jeg passer på at ikke jeg sier årskullene feil her. Kanskje jeg får en liten sånn vink på det, hvilke tre årskull det var, så det blir riktig ut på nettet her. Men det at dette skal bli full medregning begge veier er jo noe som henger sammen med den store prosessen som går på AFP egentlig. Ja, og det kan jeg gjerne si litt om, Tuva, for det er jo en av grunnene til at vi nettopp må videreutvikle AFP-en også i privat sektor. Og dette, nå blir dette litt teknisk, men hvis du ser på forskjellen på privat og offentlig sektor sin AFP i dag, så er jo kanskje den viktigste forskjellen at stort sett hele offentlig sektor er dekket av tariffavtaler, og dermed så har omtrent alle som jobber i offentlig sektor også AFP. Sånn er det jo ikke i privat sektor. Det er jo den største utfordringen vår med privat AFP, at det er alt for mange som ikke får AFP når de skal gå av med pensjon, selv om de har jobbet i en tariffbedrift, i hvert fall i deler av arbeidslivet sitt. Så målet vårt med å gjøre AFP-en i privat sektor også bedre, var jo at vi skulle ende opp med å få en ordning der man kunne gå ifra offentlig privat og ifra privat til offentlig sektor, og rett og slett kunne bygge videre i et forenklet og forbedret system. Men for at vi skal få til det, så må vi jo bli enige om en ny AFP-ordning i privat sektor, så der er vi jo ikke helt enda. Men det er jo det som er målet vårt, at du nettopp skal kunne gå sømløst mellom offentlig og privat sektor, uten at det skal få negative konsekvenser for AFP-en din. Og da tenker jeg at vi bare tar med oss det spørsmålet her fra Trond, før vi må huske å gå opp igjen der. At det er litt utfordrende med det store bildet så lenge reformert AFP ikke er avklart, og det er jo akkurat det du er inne på her, og det har Trond helt rett i. Hva hvis man ikke klarer å komme til enighet her, ikke minst dersom vi får et regjeringsskifte? Ja, det er trøbbel hvis ikke vi, altså hvis vi får et regjeringsskifte og man ikke har kommet til mål, for det er jo også helt andre signaler som er sendt fra den tidligere regjeringen enn denne som er villig til å være med å gjøre den jobben. Vi har jo senest nå i forbindelse med statsbudsjettet i år sett at Venstre har foreslått å ta ned statens bidrag til AFP over natta. Det er klart det kunne de ikke ha gjort i praksis, men de viser det i sitt alternative budsjett. Så det med å ha en AFP og ha en stat som er villig til å stille opp for det, da er det viktig at vi klarer å beholde flertallet i 2025. Ja. Ja. Det skal vi diskutere mer. Ja. Hvordan skal dere klassifisere sliteryrker? Ja, det skal vi jo ikke gjøre. Nei, vi skal ikke gjøre det, og det er jo det som var viktig med å få denne sliterordningen på plass etter modell fra den ordningen som vi utviklet i AFP-ordningen, at vi klassifiserer ikke sliteryrker. Den sliterordningen er for deg som ikke
kan eller vil jobbe lenger når de 62. De kan selv velge å gå av med den sliterordningen. Men da poenget at de ikke kan jobbe ved siden av, eller det blir i hvert fall veldig begrenset mulighet til å ha inntekt ved siden av. Så det må folk rett og slett selv bestemme seg for, om de ønsker å benytte seg av den muligheten. Og så er det, hvorfor ble det ikke gjort noe med uførefella og samordningsfella for de som jobber lenger enn 67 år? Når det gjelder uførefella, så er jo det et tema som vi har hatt til behandling i arbeids- og sosialkomiteen, og hvor det er et vedtak på at man ber regjeringen se på dette. Så det ligger rett og slett i departementet. Uførefella for de som kanskje er på tråden her og som ikke er kjent med det begrepet, så handler jo det om at du si du blir ufør, og så går du ned i stilling. Du har en altså for eksempel du har en forsikringsordning i KLP som gjør at du kanskje går ned til en uføregrad som er si 30%, altså jobber du 70%, mens normalt så er jo kravet for å bli ufør egentlig 50% nedsatt av arbeidsevne, eventuelt 40% hvis du kommer via AAP. Dette blir også litt teknisk. Problemet da i uførefella er jo at den delen av lønna di som du har fått fra tjenestepensjonsordningen, den går ikke inn i beregningsgrunnlaget hvis du senere blir for en høyere uføregrad. Så da ender du opp med å få lavere uførepensjon enn om du hadde gått rett på en høyere uføregrad. Så Det ble veldig teknisk, Tuva. Det ble veldig teknisk, ja. Men dette er Fagforbundet veldig opptatt av. Vi har hatt, som sagt, en sak til behandling i komiteen om det, og det ligger til departementet å følge det opp. Det er liksom viktig, altså, pensjon er jo et kjempestort tema med veldig mange elementer, og det vi har holdt på med her er jo folketrygden og disse forbedringene for uføre, for minstepensjonister og aldersgrenser. Så det er mange ting som skal skje på pensjon liksom løpende, men det var liksom det store temaet her. Når det gjelder samordningsreglene, så handler jo det om at de som jobber utover 67 år ikke får den økte pensjonen som man har fått i privat sektor. Og det er jo fordi at man i offentlig sektor i sin tid, da man holdt på med pensjonsforliket, liksom tilbake i tid, ønsket å beholde den bruttogarantien. Og da vil det jo si at på en måte så prioriterte man jo de som da gikk av tidlig og beholdt bruttogarantien, og at det da ikke ble høyere pensjon for de som sto lenger. Men vi har gjort noe med det. En av de tre sakene som vi behandlet nå da parallelt, det var jo da et forbedret pensjonssystem, folketrygden som var det ene, AFP i offentlig sektor som var den andre, og så var det samordningsregelverk som var den siste. Og det vi gjør da er at vi skrur litt på noen av disse reglene, sånn at det vil lønne seg i større grad å fortsette i jobb utover 62 år for disse da overgangskullene 1954-1962. Så der har vi forbedret arbeidsinsentivene. Jeg er 1964 årgang og må jobbe lenger enn tidligere. Ny reform gjør at man ikke får fordel av flere år yrkesaktiv. Det har vi svart ut litt tidligere, men vi tar det på nytt. Denne endringen skjer jo fra og med 64-kullet, så da vil det si at da må man jobbe cirka en måned lenger på laveste avgangsalder og normert pensjonsalder. Så det er ikke veldig lenge for en som er født i 1964. Cirka en måned per årskull. Ny reform gjør at man ikke får fordel av flere år yrkesaktiv. Altså pensjonsreformen fra 2011 har jo i seg et element at alle år med opptjening teller, og det er det samme som gjelder i dette forliket. Det er ikke endret med det forliket som vi har nå. Ja. Mener LO størrelsen på pensjonen i Norge er bra nok når den ligger under EU sin fattigdomsgrense? Kan ikke du, det er jo du som har fått spørsmålet. Ja, det kan jeg prøve å svare litt på. Som jeg sa tidligere her i dag, så er jo LO sitt mål, og har vært det lenge, at man, hvis man tar utgangspunkt i en avgangsalder på 67 år, så er LO sitt mål at pensjonen din skal ligge på 2/3 av lønn. Og så er det, som jeg også startet med i innledningen min, pensjonssystemet vårt består
består av flere deler. For de fleste av oss består den av folketrygda, som det vi har snakket om her nå, så består den av en tjenestepensjon som arbeidsgiveren din betaler inn til, i hvert fall i privat sektor, i offentlig sektor, så bidrar man litt til det selv også. Og så består den av AFP, og det er alle disse tre delene som for oss utgjør pensjon og pensjonsnivået. Så er det sånn at før pensjonsreformen i 2011, så var det store deler av privat sektor som rett og slett ikke hadde tjenestepensjon. Typisk kvinner som enten ikke var ute i arbeidslivet, eller som hadde jobbet lite gjennom et langt arbeidsliv. Min kjære mor, hvis hun ser på, er et godt eksempel på akkurat det. Det gjorde vi noe med når vi fikk på plass pensjonsreformen i 2011. Nå har alle krav på obligatorisk tjenestepensjon, og ikke minst det grepet som regjeringen gjorde for 2 år siden, som vi i LO var veldig opptatt av, nemlig det her med at du skal opptjene tjenestepensjonen fra første krone du tjener, gjør at vi vil få veldig mange færre minstepensjonister i tida som kommer. Så dette med debatten om EUs minimums fattigdomsgrense og ikke, det tror jeg og håper jeg fremover at det skal bli et veldig mye mindre tema, nettopp fordi at de aller, aller fleste kommer til å få med seg større deler av pensjon som tjenestepensjon, og så håper vi jo også at de aller fleste også ser nytten av faktisk å ha en tariffavtale på jobben sin, for da har du også krav på AFP. Ja, og så er det jo sånn at det er viktig å få fram at økonomien til norske pensjonister bare har blitt bedre og bedre de senere årene. Og faktisk hvis du ser på tall knyttet til fattigdom i Norge i dag, hvem som har det vanskeligst økonomisk, så har det endret seg fra i tidligere generasjoner å være de yngste som har dårligst råd. Eller altså at de eldste har dårligst råd, til at det nå er motsatt at det er de yngste som har dårligst råd. Og så er det jo sånn at minstepensjon er jo da den ytelsen du får, som ikke nødvendigvis sier noe om formuesituasjonen din, hvis du er gift eller samboer for eksempel. Så det er jo sånn at pensjonister har fått stadig bedre råd i Norge, så det er jo veldig positivt. Men så er det sånn at det er noen som har det vanskelig. Ja. Det skal vi på en måte ikke sveipe under teppet, selv om pensjonister flest har fått det veldig mye bedre de senere årene, så er det noen som har det vanskelig, ikke minst de som ikke eier sin egen bolig. Fordi at den ytelsen som du da får på minstenivå, er ganske stor forskjell på om du har en nedbetalt bolig og har formue, liksom altså formue, at man er gift samboer, og det om man er enslig om å leie en bolig i Oslo. Ja. Så det er jo også noe som ikke nødvendigvis pensjonssystemet klarer ikke å løse absolutt alt. Det er andre elementer også som skal bidra til at folk har en trygg og verdig alderdom. Da. Ja. Og så er det mange i fagbevegelsen reagerte sterkt på at Arbeiderpartiet og Høyre stod skulder ved skulder under debatten på NRK samme dag som den store markeringen fra fagbevegelsen foran Stortinget. Står virkelig AP og Høyre så nær hverandre i sine syn på alderspensjon, så er dette noe LO-medlemmene reagerer på. Kan dere synliggjøre her om det faktisk er slik at de to partiene er så enige som det blir betraktet fra fagorganisert i LO? Skal jeg prøve å svare på det, Tuva? Ja. Altså, det er jo sånn at det spørsmålet som vi diskuterer her, og det som er bakgrunnen for at vi to sitter her i dag, da, det er jo nettopp dette forliket når det gjelder disse justeringene i folketrygda. Og hvis man da klarer å oppnå et forlik, så er det et forlik. Da er jo faktisk partiet enige om den politikken som er vedtatt. Men så var vi jo litt inne på det i sted, Tuva, både når det gjelder AFP, men også når det gjelder obligatorisk tjenestepensjon og pensjon fra første krone, som jo partiet på høyre siden, spesielt på det her med pensjon fra første krone, var imot, ville ikke ha det, og også når det gjelder AFP, så er det jo stor forskjell på hva partiet på høyresiden og venstresiden mener. Men akkurat her og nå så snakker vi faktisk om et forlik, og vi er veldig glad for det forliket, fordi det gir oss forutsigbarhet når vi skal jobbe videre med å forbedre pensjonene fremover. Ja, og jeg er veldig glad for at vi har fått med oss Høyre og flere partier på høyresiden
til å være med på det som var viktig for oss. Det vi som har sørget for at vi får en sliterordning i folketrygden, og det må nå også Høyre forholde seg til. Og så tenker jeg opp at det viktig at, eller altså, det naturlig, når vi har inngått et forlik med 7 partier, så det helt naturlig at Arbeiderpartiet og Høyre står skulder til skulder ved å forsvare det. Det liksom, vi må stå i de forlikene vi faktisk har blitt enige om. Men jeg synes jo det viktig at våre medlemmer da faktisk med å understreke at dette var ikke bare Høyre og Arbeiderpartiet. Dette var 7 partier, 2 nye partier som kom til, både MDG og SV. Så det tenker jeg er bra. Per Henning spør om den faktiske pensjonsalderen i dag langt lavere enn 67 år, fordi mange går av med uførepensjon tidligere. Hvorfor da øke aldersgrensa for alderspensjon? Faktisk så det jo sånn at erfaringen fra pensjonsreformen viser at den virker. Folk står lenger i jobb, særlig i privat sektor, som la om pensjonsordningen, slik at jo lenger du står i jobb, jo mer lønner det seg. Og så det jo først nå at vi liksom får den samme omleggingen da i offentlig sektor. Tidligere så var det sånn, altså nå snakker jeg ikke om snitt altså, igjen det liksom tall og teknikaliteter og sånn, men tidligere så var det sånn at den pensjonsalderen som var vanligst, altså den alderen flest hadde da de gikk av med pensjon, det var 62 år i privat sektor. Nå det 67 år. Ja. Så det vil si at disse endringene har en sterk normgivende effekt da. Men det mange som blir uføre, og når vi øker aldersgrensa, så kan jo det være en aldersgrense som vanskeligere å strekke seg til. Nettopp derfor det så viktig at vi gjør disse forbedringene for de som da blir uføre. Men mange kan jobbe lenger, og erfaringene med pensjonsreformen viser at de faktisk gjør det. Der det 2 på 6-timersdagen. Kanskje du kan ta de? Ja, nei, det jeg litt usikker på, Tuva, om vi skal diskutere 6-timersdagen her i dine sammenheng. Men det som kanskje det viktigste i det spørsmålet da, at vi må gjøre noe med arbeidslivet sånn at folk klarer å stå lenger i jobb. Det mener jeg at vi må jobbe med uansett, men det jo da som sagt forsterket også i teksten i ditt forlike, at man forplikter seg faktisk til å jobbe enda mer med å legge til rette i arbeidslivet sånn at folk kan stå lenger. Og det vi ser kanskje særlig i helse jo at en del, og det ofte damer, har tatt 6-timersdagen på egen regning fordi arbeidspresset så høyt. Og da handler det jo også om at vi må gjøre noe med bemanning og andre ting inn i helsetjenesten. Og der har vi jo vært opptatt av å få på plass heltid, men at heltid også skal være mulig, ikke sant? Det handler jo ikke bare om at det skal være en rettighet, men at du faktisk også skal klare det. Så her det jo mange ting som henger sammen, som ikke nødvendigvis handler om folketrygden. Hva med de som mister AFP fra 56 års alder og ikke kommer inn igjen? I en AFP-bedrift? Ja. Så skriver Trond Erik at disse årene tapt og ser ikke muligheten til å ta dette igjen. Blir disse hullene tettet? Nei, dessverre, Trond Erik, de blir ikke tettet med det grepet som gjort nå. Dette handler om AFP-ordninger i privat sektor. Og hvis vi skal få tettet de hullene, så må vi, LO og NHO, forhandle fram det vi har kalt for en reformert AFP, der vi ser en mulighet til å tette disse hullene som du snakker om her. Så det hjelper ikke dine reformen på. Det en jobb som gjenstår. Og den kan jeg love deg at den skal vi i LO jobbe videre med. Jeg skulle gjerne ha løst den ved årets oppgjør, men sånn ble det ikke. Så skal vi ha en kongress til neste år, der vi også skal diskutere AFP, det jeg ganske trygg på. Og så skal vi jobbe videre med å få til en forbedret AFP, som da offentlig sektor også kan tilslutte seg. For på et eller annet tidspunkt så må også offentlig sektor over på samme AFP som det som privat sektor har. Da må den AFP-en være god nok til at offentlig sektor også ønsker det. Og det jo da vi liksom endelig får den her sømløse overgangen og får fjernet den utryggheten som ligger
i AFP, for det er jo litt for tilfeldig. Det er jo, vi har lest nok av kjipe historier i media om folk som mister det på grunn av ulike krav. Vi har det, og det er jo, som jeg sa i sted, forskjellen mellom privat og offentlig sektor, fordi at offentlig sektor er jo nesten 100%, om vi ikke skal si 100% dekket av tariffavtaler som også gir rett til AFP, sånn er det ikke i privat sektor. Hvordan er det med de som ikke er 100% ufør og er i for eksempel 15% jobb? Er det slik at utregningen blir dårligere og taper man på å jobbe når man blir alderspensjonist? Hvis jeg må liksom lese spørsmålet. Det vil alltid, man vil ikke tape på å jobbe når man er pensjonist. Mm. Det vil alltid lønne seg. Og så er det sånn at hvis du er delvis ufør, så vil du jo få noe opptjening via arbeidsgiver, og så vil du få noe opptjening via det som handler om opptjening for uføre. Og så er det jo også sånn, det som ytterligere kanskje komplisere bildet litt her da, fordi det vi har gjort et forlik om her, det er folketrygden, og så har jo folk ulike forsikringsordninger på jobben i tillegg, som noen kan dekke opp, andre gjør det ikke, og akkurat det er ikke noe som vi kan gi et sånt kategorisk svar på her. Hva med dem som er 50% ufør, kan de gå av på 63 år? Ja, altså de normerte aldersgrensene vil jo da gjelde for alle, altså fra 62 som øker til 63 og så videre. Men så er det jo samtidig sånn, Tuva, at det kommer jo da an på hvor god opptjening du har i folketrygda, for det er jo det som til syvende og sist avgjør om du kan gå av før du er 67, eller det som etter hvert nå da blir 68. Så det der er det heller ikke noe enkelt svar på. Nei, det er jo ikke det. Men ja, du må ha god nok opptjening ved normert pensjonsalder, altså det som er 67 år i dag. Men selv, og hvis du da har nok opptjening til at du kan gå av, det er jo 5 år før, ikke sant? Det er 5 år tidligere enn det som er den normerte pensjonsalderen, så er det jo viktig å være klar over at det er på et lavere nivå, fordi du har liksom i teorien den samme beholdningen, og den smører du tynnere utover hvis du går av tidligere. Så de som da er 50% uføre vil jo da, om man klarer å fortsette i en 50% stilling, så vil jo det også for dem lønne seg å fortsette å stå i jobb. Mange medlemmer har større fripoliser. Hva, har dere noe arbeid på gang der? Vet du, det er et spørsmål som vi har jobbet med lenge, og vi har blant annet jobbet med, sammen med Pensjonistforbundet, om akkurat det spørsmålet med fripolise og avkastninger på fripolise. Men det er også såpass teknisk at jeg tror ikke at jeg skal prøve å ta det i detalj her. Men ja, jeg kan bekrefte at vi har jobbet med det. Og så har det kommet noen forbedringer nå på akkurat det med fripoliseområdet, men vi mener faktisk at der kunne man også ha gått lenger, og det er ganske, det kan jeg love deg at det skal vi også jobbe videre med. Og fripoliser er jo ikke noe som har vært en del av det vi har jobbet med nå. Men fripoliser ligger jo til finanspolitikken, så det er jo da et spørsmål jeg får i fanget nå som jeg bytter. Nemlig, det kan vi snakke mer om, Tuva. Ja, nå som jeg bytter kommitté fra arbeid og sosial til finans. Jeg vet at det har vært gjort et arbeid også fra finans, men jeg er rett og slett ikke oppdatert på detaljen i det, så det tør jeg ikke å svare på. Er det tenkt noen endringer for de yrkene hvor man kan pensjonere seg tidlig og kan velge å gå av allerede ved 57 år som i enkelte forsvarsstillinger? Den forrige regjeringen, de fjerna jo plikten til å fratre ved særaldersgrenser. Og i utgangspunktet så hadde jo vi sagt i Hurdalsplattformen at vi ville gjeninnføre den plikten. Men det var jo også fordi at forhandlingene, ikke sant, mellom fagbevegelsen og den forrige regjeringen stranda, at vi ville liksom få ta opp igjen den prosessen.
Og så er det vel er det halvannet år siden, tror at man kom til en avtale om hvordan pensjonspåslaget skal være for disse yrkene med særalders med særalder. Og det viktigste for oss var jo å få denne prosessen på plass igjen. Og i forbindelse med dette forliket så har vi jo da blitt enige om at den plikten ikke skal gjeninnføres. Og grunnen til at vi i Arbeiderpartiet kunne være med på det som en del av forliket, er jo nettopp fordi at vi hadde fått denne prosessen på gang igjen, og fått gjort denne avtalen. Forsvaret har jo fortsatt denne plikten, så der pågår det et eget løp som ikke er avklart. Så det, det er faktisk ikke noe som vi kan svare på nå. Det er en prosess som går i Forsvarsdepartementet. Hva mener dere er en anstendig pensjon? Dere har jo ganske klare meninger om det. Vi har klare meninger om hva som er vårt mål, og vårt mål er da som sagt 2/3 av den lønna du har når du går av, hvis du går av ved 67 år, som er dagens normerte aldersgrense, og som med dette forliket da som sagt vil øke med 1 måned per år de neste 10 årene. Så det er LO sitt mål. Og så er vi jo klar over at det ikke er alle som som får oppfylt det målet. Så hva man da mener med en anstendig eller ikke, det er det jo vanskelig å definere, men jeg kan i hvert fall si at det er et mål som LO-familien har hatt lenge. Og jeg vil legge til at en anstendig pensjon, det er en pensjon som sikrer deg en verdig alderdom. En anstendig pensjon er en pensjon som gir deg uttelling for alle de årene du har hatt i arbeidslivet. Men så er det jo også sånn at, som vi var innom litt tidligere, om du har en minsteytelse og hvorvidt du eier bolig eller ikke, har ganske mye å si for økonomien din. Og det er jo pensjonssystemet som vi har ansvar for. Men det som vi fikk til da med pensjonsreformen og med dette forliket, legger jo til rette for det som er LO sitt mål. Men man må jobbe litt lenger for å oppnå det nivået. Men da betyr det jo også at det er bærekraftig på sikt når det blir flere eldre. Skal vi ta her... I dag kan man starte å ta ut pensjon fra 62. Nå som pensjonsalderen øker til 70-72, hva blir igjen av pensjon etter man da går av på 70-72? Og der igjen, her er det, og dette skjønner jeg liksom skaper forvirring. Pensjonsalderen øker ikke fra 70 til 72. Det er hvor lenge du får jobbe i staten med fullt stillingsvern, er det dette handler om. Det har egentlig ikke noe med pensjonsalderen å gjøre, eller pensjonsutbetaling i nivået på pensjonen å gjøre. Det handler om stillingsvern og hvor lenge du får jobbe. Man kan starte uttak tidligst fra 62 år, om man har nok opptjening, som vi var innom i stad. Fra 67 år kan man uansett pensjonere seg. Da har du en ubetinget rett til pensjon. Den vil jo da også øke med 1 måned. Og det er disse 2 aldersgrensene som da vil økes fremover. Den laveste pensjonsalderen fra 62, som øker til 63 på et 10-år, og den normerte pensjonsalderen, som øker fra 67 til 68 på et 10-år. Og da har du en ubetinget rett til å gå med pensjon. Og så er det jo da disse sosiale ytelsene som dagpenger, sykepenger, arbeidsavklaringspenger, som også henger med på den aldersgrensa som vi kaller normert pensjonsalder. Og så er det et spørsmål om når man er født i 67, 50% ufør, har særaldersgrense og kan gå av på 60, hva vil lønne seg for meg? Det kan vi ikke svare på. Der må man rett og slett ta kontakt med pensjonsleverandøren sin. Og det som er viktig, eller jeg kan jo trekke inn et nytt element da, fra pensjonsforliket, og det er at
det skal være god informasjon, og at man skal sikre at folk får det man trenger for å ta en god pensjonsbeslutning for seg selv. Det er også en del av de tingene som vi har blitt enige om da. Og så kan vi også si det, Rolf, at ta kontakt også med banken din. Vet at veldig mange av bankene også har god rådgivning når det gjelder pensjon, så gjør gjerne det. Og så var det disse tre årskullene som får gjensidig medregning, som jeg måtte bare passe på at jeg sa riktig. Jeg husket det riktig når jeg nå får det skriftlig her, og det er årskullene 63, 64 og 65. Mens aldersgrensene øker fra 64, så er det man må holde tunga rett i munnen, for det er, og denne endringen på samordning, den er til 62, så det er liksom noe med å holde liksom styr på alle disse årskullene. Og så er det en hyggelig tilbakemelding her. Takk for at dere minner om at pensjonsopptjening til hver enkelt er avgjørende for muligheten til tidlig uttak av alderspensjon fra 62-63 år. Anbefaler innlogging på nav.no/pensjon. Og det som jeg synes er verdt å faktisk nevne i den sammenhengen, Peggy, er jo at hvis man øker nivået på minstepensjon veldig mye, så blir det også vanskeligere for folk å gå av på 62 år. Dette er det liksom vanskelig å få, altså, men det er, du må minst oppnå minste pensjonsnivå ved 67 år for å kunne gå av når du er 62. Du må minst komme deg opp dit for å kunne ta det ned til 62. Og hvis du da har det høyere, hvis det blir høyere, så er det noen som ikke når opp dit, og heller ikke får godt av ved 62. Det er helt riktig, Tuva. Og så er det også sånn at en av de viktigste endringene som kom på plass når vi reviderte AFP sist, det var at AFP ble en livsvarig ytelse. Og dermed så gjør også dagens AFP sitt til at flere kommer over akkurat den grensen og faktisk kan gå av tidligere. Sånn at det å ha AFP, spesielt for de som er kvinner som har hatt lav pensjon og som kanskje har vært litt ut og inn av arbeidslivet og ikke når den 62 den grensen og kan gå av ved 62, så hjelper faktisk AFP-en veldig mange til å komme over den kneika og gjør at veldig mange, spesielt kvinner, fortsatt da kan gå av med tidlig pensjon. Så her er det mange detaljer å holde styr på. AFP er viktig. Nå må dere gå inn for landing, får vi beskjed om fra våre teknikere her. Jeg tar 10 sekunder på det siste, som handler om fribeløp og sånn. Ja. Og, for jeg har bare lyst til å si at det jobbes det med. Fribeløp, hva man kan, hvor mye man kan tjene ved siden av trygda. Så det kommer vi tilbake til. Det blir flere episoder i det som handler om pensjon og trygd. Men da sier vi tusen takk til alle dere som var med oss den timen her om pensjon. Jeg tenkte, shit, får vi fylt en hel time? Vi kunne ha fylt to, tror jeg. Jeg tror vi kjempefort. Takk for gode spørsmål, og takk for at dere logget inn. Takk for nå.